እናስተልኝ ኖርጌ በአማርኛ ከሊንደበርግ ካለው ስቱዲዮአችን ነው መልክላችሁ ከሳሎኖኛ ነው መልክላችሁ ነገር በጣም ደስ ብሎኛል ዛሬ ምክንያቱም ትላንትና እንደነገርኳችሁ ኤስፐና ክስታድ የአሲስተርና ዳይሬክተር የሄልስ ዳይሬክተራተ የሱሰው ሺብሎ ለኢንተርቪው ቀርቦልናል ኖርዌይ ውስጥ ላለፈው አመት በሙሉ ከኮሮና ወደዚህ ከኮሮና ጋር ተያይዞ ሚወስኑት ሚያጠኑት መንግስትን ከሚያማክሩት ቶፕ ኮን ሰዎች አንዱ ሱ ነው አንድ ሰው ስለ ኮሮና እዚህ ሀገር ውስጥ መልስ ይመልስልን አንደኛ ሰው እሱ ነው በጣም ቅን ሰው ነው ደስ ብሎኛል እሺ ብሎ ለኢንተርቪው ስለተገኘልን ለኛ ማበረሰብ ቢኛ ነው ጠየቅኩት ደስተኛ ነው እኔም ደስተኛ ነኝ ጥያቄ ላካችሁልኝ አላችሁ ጥያቄ ላካችሁልኝ ስለ ከክትባት ጋር ተያይዞ የላካችሁልኝ ጥያቄ አለ ከኛ ጋር እኛ ማበረሰብ የሚመለከቱ ከበሽታው ጋር ተያይዞ ያሉ ምልክቶች ትንሽ ይለያያሉ እኛ ያንዳንዶቻችን ብዙ ምልክት እናያለን አንዳንዶቻችን ምንም ማናይም አንዳንዶቻችን ታመን ሳናቀው የዳን ሰዎች አለን ምንድነው ምክንያቱ ብዬ ጠይቀዋለሁ በተረፈ ስለ ስደተኞች ካምፕ ስላሉ ስደተኞች የምጠይቀው ጥያቄ አለኝ ፖለቲከኛ አይደለም ሰውየው ግን ምናልባት ከጤና ጋር ተያይዞ ያለን መብትና ግዴታዎች ስለነሱ ሊነግረን ይችላል ሹክ ማለቱም በእኛ ሰዎች ዛሉ ብሎ መናገሩም አንድ ነገር ሊያግዝ ይችላል አላቅም በተረፈ ስለ አመት በዓላት አከባበር የኛን በሚመለከት የኛን በዓላት ስናከብር ሰው ጨምረ ማክበር እንችላለን የሚለውን ጥያቄ መጠየቅ አይቀርም በተረፈ 20 ደቂቃ ነው የሰጠኝ በዛ ጊዜ ውስጥ ምደርሳቸውን ጥያቄዎች በሙሉ ጠይቀዋለሁኝ እሱ የሚነግረን ነገር ይኖራል የተለየ ነገር ካለ ይነግረናል በተረፈ አም ሉኪንግ ፎርዋርድ ደስተኛ ነኝ እንዳልኳችሁ ምናልባት ትንሽ ድምጽ ያስተጋባል እዚህ ውስጥ ግን ቻሉት እኔ ጋዜጠኛ አይደለሁም ይሄ ደግሞ ፕሮፌሽናል ስቱዲዮ አይደለም ቻሉት አሁን ለኤስፐን ስካይፕ ላይ ደውልለታለሁ ኤስፐን ያገለደት ማይ ቢክሊ ኦያሴተር ስቱርት ፕሪስፖ አት ጁቪል ስቲላው ቱ ኢንተርቪው Det är en YouTube och Facebook-kanal för etiopier och eritreaner i Norge och det är drivet av frivilliga. Jag är familjeterapeut och familjeveileder, men vi så också att det har varit stora utfordringar för familjer, så speciellt under nedstängningen av Norge. Och det är där vi startade på en måte liksom, nå må vi dele vår erfaring. Jag har också fyra barn, små barn, barnehagebarn, skolebarn, så vi så utfordringen hjemme och så begynte vi. Med det. Også i dag så sitter vi her med assisterende direktør Espen. Så tusen takk. Bare hyggelig. Espen, jeg har laget noen spørsmål. Det ene er angående vaksinasjon. Jeg er veldig glad at vi har kommet så langt at vi snakker om vaksinasjon. Det andre har jeg tenkt å spørre deg om symptomer. Fordi vi er litt sånn spesielle typer mennesker. Vi har ikke mye symptomer. Jeg selv har vært smittet og ikke hadde noen symptomer. Så vil jeg spørre deg noe om asylsøkere. Om deres rettighet. Ja. Men er det noe du vil si først? Vil du si om deg? Nei, jeg må si det er veldig hyggelig å prate med deg. Og så håper jeg kan svare best mulig. Og så vet jeg at det finnes en del informasjon for de spørsmålene vi ikke rekker å ta nå. Så kan man gå på helsenorge.no og lese mye der. Og der finnes det også på veldig mange språk informasjon. Så det kan være tips til alle de spørsmålene vi ikke rekker å svare på nå. Supert. Jeg vet at du er lege, du er jurist, du er forfatter, og så har du doktorgrad i medisin. Du har mye, og for etiopier eritreere, det er tre ting som er viktige for oss. Prester, imamer og leger. Så er du på toppen, så er du også jurist. Men du er en av de viktigste personene i forhold til korona og smittevern og alt. Som jeg startet i starten, vi har litt andre symptomer. Jeg har vært i Etiopia også sist, og det er mange som sier at de har vært smittet, muligens. De ikke har hatt noen symptomer. Og jeg selv har vært smittet, og ikke hadde store symptomer, jeg har vært bare utmattelse. Er det noen forskjell fra europæere og afrikanere, etiopiere, eritreere, er det noen forskjell? Jeg tror ikke det er noen store forskjeller, men det er stor forskjell på alder. Gamle mennesker, eldre mennesker, de får mer symptomer. Unge mennesker får lite symptomer,
Og de yngste får kanskje ingen symptomer. Men de vanligste symptomene som de aller fleste får, det er enten litt hodepine, feber, slapphet eller tett nese. Det er veldig vanlig at man kan merke det. Kanskje bare bli litt slapp og litt sånn, litt feber eller litt vondt i hodet. Og så er det noen som får litt vondt i halsen, eller hoste, og begynner å hoste. Og særlig eldre mennesker, de får ofte litt kraftigere hoste. Men som sagt, unge mennesker, kanskje bare feber og slapphet, litt sånn influensa light, ikke sant? Litt sånn influensaaktig, kan bare, og noen mister også smaks- og luktesans. At ikke de smaker maten skikkelig. Det er et sånt typisk koronasymptom. Så det kan være fordelen at vi er for etiopiere, eritreere. Vi lever ikke lenge, vi er ikke veldig mange gamle, kan si. Veldig mange unge, kan det være så fordel at befolkningen er, eller demografien? Ja, det er unge mennesker. Altså, i land hvor det er veldig mange unge mennesker, så er ikke korona et like stort problem. Fordi at de yngste blir ikke så syke. De trenger vanligvis ikke sykehusbehandling. Sånn at yngre mennesker merker mindre til koronasmitte enn eldre mennesker. Som vi ser det i Norge, for etiopiere og eritreere, smitteantallet er relativt lavt. Og det er mange unge som bor i Norge, det er ikke veldig mange over 65. Men hvis du sammenligner med pakistanere for eksempel, som har to-tre generasjoner her i Norge, kan det være forklaring på at noen grupper i Norge har større smitte, mens andre har litt lavere? Ja, det kan det. At det er forskjell i ulike grupper, og så er det forskjell i ulike kommuner. Og det er også store forskjeller i de store byene. Sånn at det er mange forskjeller, men det som er problemet er jo at selv om man er ung og ikke får så mye symptomer, så kan man jo smitte andre. Og man kan jo smitte eldre mennesker også. Sånn at derfor er det så viktig å teste seg hvis man får symptomer, og gå på kommunens hjemmeside og bestille en test. Da jeg var smittet, vi er seks i familien, og kun jeg og en av datterne min ble smittet, selv om vi bodde relativt tett. Ingen andre ble smittet. Hva kan være årsaken? Kan vi ha liksom forskjellig naturlig styrke eller andre ting? Ja, det er sånn at hvis de som er syke ikke har så mye symptomer, så er de heller ikke så smittsomme. Men hvis du hoster masse og nyser masse og er veldig syk, da er du sannsynligvis mer smittsom. Og det andre er jo at hvis du er flink til å holde litt avstand til de andre i familien når du er syk, ikke liksom er for tett inntil dem, så er det ikke sikkert at de blir smittet. Så vi vet at veldig mange steder hvor folk bor hjemme når de er syke, og de andre i familien er da i karantene, ikke sant? Da er det ikke så mange som blir smittet hjemme alltid. Hvis man klarer å holde avstand og klarer å ikke være helt tett innpå hverandre. En av forklaringene kan være at jeg har kona som er sykepleie, som startet restriksjonene før Norge begynte. Så det kan være det. Det kan være det. Ok, men hvis vi går videre til en ting til. I forhold til tabu, det er ikke mange som vil fortelle at de har vært smittet, som vil fortelle at de er syke. Og den første personen jeg hørte var smittet av var meg selv, og jeg måtte ut og lage videoblogg for etiopiere og eritreere. Kan du si litt, er det vanlig for andre folkegrupper også? Ja, jeg tror veldig mange synes det er litt flaut å få korona, men det er ikke flaut. Det er veldig mange som har hatt det i Norge. Folkehelseinstituttet, de har regnet ut at mer enn 100 000 mennesker har hatt korona. I verden så er det flere hundre millioner, sannsynligvis, som man tror har hatt korona. I Norge så er det jo mer enn 2 millioner mennesker som har testet seg for korona. Sånn at det er nesten vanligere snart å ha tatt en test enn ikke å ha tatt en test. Sånn at det er ingenting å være flau over å gå og teste seg, og det er gratis å teste seg. Og man får veldig fort svar på SMS eller e-post etterpå.
Så det er ikke noe å være flau over i det hele tatt. Supert. En ting jeg har lært etter jeg ble smittet og ble frisk igjen, var at jeg ikke trengte å gå i karantene etter reise. Ingen isolasjon. Men det er litt forvirring når man kommer, når man har vært smittet og blir frisk. Man sier jo, selv om man er på en måte sånn, kan gjøre liksom det man pleier å gjøre i 6 måneder man er lite smittsom. Kan du si litt om det? Ja, det er sånn at hvis du har testet positivt, altså med sånn virusprøve, for mindre enn 6 måneder siden, så slipper du innreisekarantene hvis du kommer til Norge, for eksempel. Mm. Og det samme gjelder i mange andre land. Så det er en stor fordel hvis man har hatt korona. Men mange andre ting slipper man ikke. Man må fortsatt holde avstand på bussen, og man må fortsatt bruke munnbind i Oslo. Mm. Og det er fordi at du kan kanskje smitte andre selv om du selv ikke blir syk. Ikke sant? Det kan, hvis du blir eksponert for virus på nytt, så blir du ikke syk igjen, i hvert fall ikke det første halve året. Men kanskje kan du likevel spre virus. Og derfor så må du følge de andre reglene da, med avstand, minst en meter, og bruke munnbind på bussen, for eksempel. Ja, supert. Vaksinasjon, det er en god nyhet, synes jeg. Hva skjer med vaksinasjonen? Det har vært, vi venter jo over jul at det blir, noen begynner å bli vaksinert. Kan du si litt om vaksinasjonen? Ja, man skal jo begynne litt grann i romjula. Altså før nyttårsaften så skal det vaksineres noen mennesker på sykehjem i Oslo-området. Det blir ikke veldig mange, men det blir noen. Og så i januar så begynner man å vaksinere i hele Norge. Og da begynner man med de eldste, de som bor på sykehjem, de som er over 80 år. Og så vil man utover vinteren gå nedover i alder, kanskje til de på 75 år, 70 år, kanskje ned til 65 år. Og så begynner man med de eldste og de som har risikosykdom, altså de som har andre sykdommer som gjør at de trenger vaksine. Så da, og dette blir man informert om, og fastlegene og andre vil informere om det, og det blir, man kan lese om dette på, i aviser og overalt. Det blir masse, masse informasjon om de nye vaksinene, og når man kan gå og ta en vaksine ut fra hvor gammel man er. Er det trygt, den vaksinen? Vi tror at disse vaksinene, hvis de blir godkjente, så blir de godkjent fordi de er både effektive og trygge. Det vil være noen bivirkninger. Vi vet at man kan få litt feber eller bli litt slapp dagen etter en vaksine. Og det er helt normalt. Men vi vil også gjerne vite at ikke man får noen sjeldne bivirkninger som er alvorlige. Og dette får vi informasjon om når vaksinene godkjennes. Så alle skal få den informasjonen. Og vi håper at disse vaksinene vil være både effektive og veldig trygge, sånn at man kan ta dem og slippe å bli syk. Og det er gratis? Og det blir gratis. Men kan man... Både testing er gratis, og vaksinene blir gratis. Jeg vet at det er frivillig, det vet jeg. Men kan arbeidsgiver krever det, fordi mange etiopiere, eritreere, vi jobber i helsevesenet, jobber med risikogrupper. Men kan arbeidsgiver for eksempel si, nei, hvis du er vaksinert, så kan du ikke jobbe her? Kan de det? Nei, jeg tror ikke de kan det. Men i helsevesenet så vil man tilby vaksine til alle ansatte, og man kan få vaksinen på jobben, sannsynligvis. Så det blir lett å vaksinere seg. Og veldig mange som jobber i helsevesenet, også eritreere og etiopiere, har jo vært flinke til å ta influensavaksine hvert år. Så her er det i hvert fall mulig å få tatt vaksine sannsynligvis på jobben etter hvert. Og vi håper at mange vil gjøre det, men det er frivillig. Kan man da, etter vaksinasjonen, kan man reise fritt? Hva slags regler endres etter sånne smittevernsregler? Det kommer nye regler i Europa for det.
Jeg tror at man kanskje kan reise mer fritt uten karantene og sånne ting hvis man er vaksinert. Det blir lettere hvis man er vaksinert. Men reglene, de er ikke ferdige. De sitter man i Europa og prøver å lage felles regler for dette. I forhold til, vi har jo foreldre i Etiopia, Eritrea, som vi er bekymret for. Bidrar Norge til noe, sånn at vaksinasjonen også kommer til hjemlandet? Ja, Norge bidrar med masse penger og dette CEPI-prosjektet, altså et sånt internasjonalt vaksineprosjekt, for at vaksiner skal produseres og distribueres i hele verden. Og selv om vi nå hører masse om vaksiner i Norge, så vil det komme flere vaksiner ganske snart, og de vil også bli tilbudt og brukt i hele verden. Så dette er et stort arbeid internasjonalt. Og så tror jeg at det vil raskere komme vaksiner til Norge enn andre land, i hvert fall utenfor Europa. Men det jobbes for at det skal komme vaksiner til alle land. Først til risikogruppene, og så til de andre etterpå. Da skal jeg ringe moren min og si fra. Men du, Espen, i forhold til asylsøkere, vi har mange asylsøkere fra Etiopia, Eritrea, som bor i asylmottak, og noen er papirløse som bor rundt omkring. Hva slags rettighet har de i forhold til testing, i forhold til vaksinasjon, andre ting, helsemessige ting? Hva? Nei, vi har sagt at alle som har ansvaret for asylmottak må teste. Hvis noen får koronasymptomer. Det er veldig viktig. Og testing er gratis. Og det kan man gjøre også på asylmottaket. Nå finnes det til og med nye sånne hurtigtester. Og da får man svar på 15 minutter på prøven. Så det gjøres mange steder. Det er veldig viktig. Og når det gjelder vaksine, så vil man komme tilbake til hvilke aldersgrupper som skal ha vaksine. De fleste som bor på asylmottak er jo ikke veldig gamle mennesker. Det er jo mange unge mennesker. Og de unge mennesker i Norge, de må vente på vaksine. De får det til slutt. Mens det er de eldste som får det til å begynne med. Så nøyaktig hvordan dette blir, og når man eventuelt kan få vaksine, det vet jeg ikke ennå. Men man begynner med de aller eldste som bor på sykehjem. Det er de man begynner med. Men for helse for asylsøkere, hvem er det som har ansvar? Er det mottaket? Er det helsedirektoratet? Hvem er det som har ansvar for deres helse? Nå tenker jeg ikke bare på korona, men også andre helsemessige ting. Det er asylmottaket, og kommunen som asylmottaket ligger i, har et ansvar for helsen. Både når det gjelder korona og den generelle helsen. Så asylmottaket og den kommunen som asylmottaket ligger i, har det ansvaret. Er det noe helsedirektoratet gjør i forhold til det? Ja, vi jobber masse mot ulike kommuner. Vi har møter nesten hver dag med kommunene i Norge, og vi diskuterer også helsehjelp til asylmottak og koronasmitte på asylmottak. Og ute i kommunene, alle steder egentlig i samfunnet, diskuterer vi dette. Så det er en av de tingene som vi er veldig opptatt av og at skal fungere godt. Og vi ønsker ikke smitteutbrudd på asylmottak. Det er veldig uheldig, sånn at vi ønsker å unngå det. De har spurt meg, noen av dem har skrevet til meg at de blir flyttet fra et mottak til et annet, og de vet ikke hva som skjer med dem og i forhold til andre rettigheter. Kanskje du er ikke riktig person å spørre, men er det noe du vet om? Nei, jeg vet hvertfall at det har blitt sagt nå at man skal prøve å ikke flytte folk mellom asylmottak. Fordi det er økt smitterisiko. Sånn at det er bedre at man blir på samme sted. Det er det som er sagt nå, at man skal prøve det. Ja. Supert. Nå har jeg ikke flere spørsmål, men er det noe du vil fortelle fra, altså hvis du pakker inn sånn tre viktige ting for etiopiere og eritreere i Norge? Nei, jeg tror det viktigste det er at alle husker på at hvis man merker noen symptomer, at man får litt vondt i hodet, eller feber, eller slapphet, litt sånn føler seg syk, eller tett i nesen, vondt i halsen, begynner å hoste, så er det veldig lurt å teste seg. Og bestille en test hos kommunen på hjemmesiden, og det er gratis. Jeg kom, også, ja.
Og så er det viktig å holde avstand til andre når man er på butikken og når man er ute. Holde minst en meter avstand. Og så er det også viktig når det er jul og mange fridager. Og ikke sant, da er man mye hjemme i mange dager. Så er det viktig å ikke besøke for mange andre mennesker enn de du bor sammen med. Det er veldig viktig. Fordi det er ganske mye smitte, særlig i de store byene. Og da er det viktig at man ikke drar på besøk til veldig mange andre. Prøver å heller ha det koselig med de man bor sammen med. Vi har jul. Vi feirer jul, norske jul. Men også vi har etiopisk jul som er 7. eller 8. januar. Kan vi bruke de 10 gjestereglene til våres høytid, eller er det begrenset til den norske vinterferien eller juletiden? Nei, jeg tror man kan gjøre det. Man kan si at to ganger i løpet av julefeiringen, enten det er norsk eller en annen jul, så kan man to ganger invitere gjester. Ja. Sånn at det blir maks 10 personer i Oslo da. Ja. Men de andre dagene så bør man være ikke så mange. Nei. Prøve å være færrest mulig. Mm. En siste ting jeg vil be deg om var initiativet for det prosjektet her vi begynner er på grunn av mangel på informasjon. Informasjon på det språket vi kan. Og de informasjonene som har kommet på vårt språk har vært feil oversatt, eller manglende og sånt. Kan helsedirektoratet jobbe med det her, sånn at vi får riktig informasjon og til riktig tid? Fordi dette er jo liv og død situasjon, har vært. Men det har vært veldig lite informasjon på spesielt på amharisk. Mm. Vi jobber med det og er veldig klare over det du sier. Og Oslo kommune jobber også med det. Men vi kan nok bli bedre, og du har helt rett i at oversettelsen har ikke alltid vært god nok. Sånn at det skal vi ta med oss, og så skal vi prøve å gjøre det enda bedre. Og ikke minst når vi kommer til vaksine, så er det veldig viktig at alle får god informasjon på sitt eget språk. Så det skal vi jobbe med. Mm, det skal vi også gjøre. Espen, tusen takk på vegne av alle etterlærere etiopiere i Norge. Du er topp, og jeg håper ikke det er siste gang jeg snakker med deg. Veldig hyggelig å prate med deg, og ja. God jul etter hvert når ja. Du kommer til det. I like måte. Ha det bra. Ja, ha det.